Jeg er Annelise Marstein, og jeg er ordførerkandidat for Arbeiderpartiet i Lom. Akkurat nå så står jeg på Norges tak, og har hatt den store ære og glede å få være med på Tiltopsprosjektet. Som dere ser så det nok så ruskete vær, men det jo en del av skjermen, noe vi bare må ta med oss med på kjøpet. Og, men summa summarum så har det vært en fantastisk fin tur. Heia, valgkampen! Anne-Lise! Du skal bli ordfører i Lom! Heia, Anne-Lise! Ja, det skal jeg bli! Ambisjonen er absolutt til stede. Valgkampen den er offisiell i gang fra og med i morgen.